Ok, er dere klar på et skikkelig show da? Jeg lover dere aldri å sette på en show som dette her før, garantert. Vi er på. Ja. Det er veldig viktig at dere er stille da, når jeg akkurat jeg først bare lider med munnen min, sant? Ok. En robot var sendt til jorden for å utforske menneskeheten. Iført sine nye klærne fra Solid, vandret han rundt, følte seg komfortabel, observerte menneskene på Os, hvordan de var, kommuniserte og vandret på. Han prøvde noe vi kalte å gå. Merket en annen ting hos menneskene her, at de brukte armene til reis og bein. Han prøvde dette ut, og... Men plutselig så han en dame gå han forbi i sidesynet. En ny følelse begynte å vokse inn igjen. En følelse som aldri hadde opplevd maken til før. Det var en deilig følelse. Roboten begynte å vokse et hjerte. Men til tross for de kule klærne fra Solid, ville ikke hun elske ham tilbake. Var det fordi han var en robot? Roboten ble dypt såret, og bestemte seg for å skjære ut det hjertet han nå hadde vokst. Roboten gikk nå tilbake til sitt startpunkt. Bare nå skal han kombinere bevegelsene til menneskene med sine egne bevegelser. Noe mennesker som aldri hadde sett lignende til før. Roboten kalte dette for dans.